Hallo! Zu Jens Hagner, her er Reidar TV, Reidar TV Long Show, Finnes i Kjøkvald TV, og et nytt konsept som heter, hva var det heter? Det var det med fjernsyn. Frokost, fjesfjernsyn, ja. Fjesfjernsyn. Stavangers fjesfjernsyn. Så, ja. Og med god trynefaktor. Og da tenker vi, har kjøpt asfalt, nytt asfalt i dag. Dette, sånn ser det ut fremme, og sånn ser det ut bak. Vi har ikke pakket ut enda, vi må selge bare. Så hakkermøkk, så kanskje vi skulle starte en kafé som heter hakkermøkk. Og det, men da ser vi, og da kan vi si, vi synger en sang i dag, den er sånn. Og gode Gud som i himmelen bor, sammen med far og mor. Og Jesus er din sønn, så du hører vår bønn. Og ånden den bærer mor sin alfra, og sier vi bra, og takk skal du ha. Og det var første vers, så kommer neste vers senere en gang. Her har vi asfalt. Kjøp asfalt i dag. Det var Stavanger fjes. Frokostfjes fjernsyn. Det ble lest som full for figgen. Og det er sånn. Og da har vi det bra. Og ADHD er noe dumme i high definition. Og DFDS, det var drit der før drivaksjonen. Og sånn. Og sånn, så må man huske de gode morsomhetene vi har hatt opp gjennom livet siden vi vokste opp fra 60-tallet opp, og de gøye tingene vi må selge vi, forbidde til avkommet vårt. Sånn ja, ha det bra, ses!